Jeg føler at hvis man har bedre balanse mellom gutter og jenter, så er det mye lettere å samarbeide om ting. Man lærer egentlig mye mer av å jobbe sammen med ulike kjønn. Det året her så er jeg trener for NTNU Lacrosse. Vi har ambisjoner om å gjøre det bra. Vi har lyst til å ta medalje. Jeg er i dag leder for Smørekoppen Engineering, som er en mekanisk komité, og det er faktisk skikkelig gøy. Jeg gikk i dag med en gjeng med gutter, og var på vei bare hjem, og så er det en sti der. Offisielt heter den Blomsterstien. Uoffisielt kalles han voldtektsstien. Altså, det var noen av disse her guttene da, som satte spørsmål med, ja, men hallo, det er jo, man slutter ikke å gå her bare fordi det heter voldtektsstien. Jeg måtte bare si, jo, vet du hva, det gjør jeg faktisk. Vi hadde hatt så sinnssykt stort potensial til å kunne forstå hverandre bedre, tror jeg. Og det er jo på en måte, det er jo ikke rart at hele verden er strukturert for menn, når de som liksom har lagd den er hovedsakelig menn, og de ikke kan nesten noen ting om jenter. Så trist i et land som Norge, at man ikke er mer opplyst, og at man kan såpass lite om hverandre. Ferdig med tredje skoledag. Jeg er skikkelig sliten allerede. Men akkurat nå er jeg ikke sliten på grunn av skolen, da. Nå er det litt andre ting. Eller, oi, det høres som jeg har skikkelig, skikkelig juicy stuff å komme med. Men nei, det har jeg ikke. Det er bare at jeg har litt verv. Og denne uka her så skal vervet som jeg leder for stå på stand på Trondheim Torg, på noe som heter Skapefest. Har du spist pasta med hel munn? Ja. Og det innebærer at jeg skal få en bil som vi en gang i tiden har laget fra skolen og ned til Trondheim Torg. Så nå venter jeg bare på endelig bekreftelse fra sjåfør opp til han når han kommer. Og så kan jeg få organisert ferdig. Akkurat nå vil jeg bare ligge og sove. Men jeg må jo gjøre skole også, og jeg har lovet meg selv at det er skole jeg skal fokusere på. Men ja, jeg tror det er denne uka her som blir ille, og så går det litt tilbake til normal drift. Men akkurat nå i starten, så er det litt intensivt. Så heldigvis har ikke skolen tatt ordentlig tak. Men det kommer jo det også. Gleder meg. I dag er det Skapefest på Trondheim Torg, og det er en festival for ulike oppfinnere og ulike bedrifter som driver med litt sånn oppfinnerting. Engineering er en komité under linjeforeningen Smørekoppen, og er egentlig prosjektarbeid, der vi da, ja, prøver å løse et stort prosjekt, da. Når jeg ble med i engineering, så fikk jeg beskjed på intervjuet at jeg var eneste jente som søkte. Men derimot, i år, så var det 4 jenter som søkte. Så dilemmaet er om vi skal takke ja til alle jentene, og dermed oppnå en bedre kjønnsbalanse, eller om vi skal prioritere å ta med guttene, og kanskje få en mer rettferdig opptak. Og det blir jo kanskje noe av det vanskeligste jeg har gjort som leder også. Siden jeg er lacrosse-trener i år, så har jeg en del ansvar for at vi skal ta opp nye jenter. Og det har jeg bare så vidt vært med på før, så det er veldig spennende. Jeg gleder meg. Jeg drev ikke noe særlig med lagidrett da jeg var yngre. Og så hadde jeg hørt om lacrosse med sånne amerikanske filmer. Så visste jeg at det fantes et lag i Trondheim.
Jeg kommer alle. Alle som tok samme buss. For meg så var det på en måte ikke noe annet. Fordi uansett hva jeg hadde begynt med, så hadde jeg begynt på scratch. Og da hadde jeg lyst til å være med i en idrett hvor alle begynner på scratch. Jeg elsket det. Jeg er ikke så god til å ta imot ball sånn med hendene, men med lacrosseken, null stress. Da skal jeg stikke og trene. Jeg må bare pusse tennene fordi jeg spiser nettopp bløt. Det har vært en hektisk dag. Ferdig med intervjuer til Smørekoppen Engineering. Det har vært veldig gøy å sitte og ta intervjuer. Det har vært så ekstremt mye flinke folk. Så jeg tror det har blitt tatt inn en skikkelig, skikkelig bra gruppe. Og så kommer det en vanskelig del. 24 søkere og 12 plasser. Og det som er veldig vanskelig er at vi hadde 4 kvinnelige søkere. Og har nå valgt å gi plass til 2. Og si nei til 2. Jeg er veldig redd for at jeg har gjort feil valg med å ikke ta med jentene. Men jeg kjente selv på det når jeg ble tatt opp. Jeg håper virkelig at det tok meg med fordi jeg var flink. Fordi jeg gjorde et bra intervju. Og ikke fordi jeg var jente. Og fordi det hadde liksom vært synd å si nei til eneste jenta. Og jeg har lyst til å være flink. Jeg har ikke lyst til å være flink fordi jeg er jente. Men ja, jeg synes det var en vanskelig dag. Men nå er mailene sendt. Så nå er avgjørelsen gjort. Nå kan jeg i hvert fall ikke tenke mer på det. Nå må man bare gå videre. Nå har jeg faktisk funnet en app. Det er først og fremst egentlig hjelper på en måte familier å holde track på alle i familien. Men det er jo en skikkelig bra verktøy for å, sånn hvis at jeg vet at en venninne er ute, så får jeg sånn notifikasjon sånn, nå er jeg jo hjemme. Og så har det en knapp til hvis at du, nå er jeg i trøbbel eller noe sånt. Det er jo faktisk genialt. Den er laget av 5 gutter og 8. Jenter, og det er jo på en måte derfor det er så viktig at jenter er med i teknologi, fordi man hadde sikkert ikke kommet på det med mindre at de var med på en måte. Jeg er veldig gira til å prøve denne appen nå. Åh, jeg gleder meg så mye. Life 360. Oi, oi, se her. Så den S-en der da, er Synnøve. Det er meg, vi er på samme sted akkurat nå. Ja. Det er en knapp som heter check-in, og så kan du sende din posisjon til meg, hvis du er sånn du, nå er jeg her, by the way. Så kan du bare gjøre det i appen. Når jeg er på fest og sånt, liksom. Ja. Jeg har jo faktisk vært på fester hvor, liksom, jeg har blitt for full. Ja. Og så er det bare sånn, nei, nei, det går fint, det går hjem. Og så har venner sånn, ah, nei, du bare sender en melding når jeg kommer hjem. Og så er det sånn, du sovner jo når du kommer hjem. Ja. Du kommer ikke på det. Ja, så du kommer ikke på, men den sender melding hvis at du kommer hjem. Ok, men det er jo ganske smart, da. Mm. Pretty cool. Pretty cool. Uttak, endelig, gjennomført. Ok, da skal gruppe 1 få bli med meg til det målet her. Gruppe 2 blir med Andrea til det andre målet. Jeg gleder meg til å være trener og til å kunne gi noen andre den gleden jeg har med lacrosse. Vi skal gå gjennom litt basic angrep nå. Hvis en angrepsspiller takles inne i arken, så får de et free shot. Jeg er veldig glad i den taktiske delen. Så kan jeg sjekke. Men jeg har litt lyst til å liksom bare være litt røff også. Guttene spiller med hjelm og masse padding og kan liksom drive og slå hverandre og være skikkelig røffe. Mens for jentene så er det en ikke-kontaktsport. Hvorfor reglene ble laget sånn i utgangspunktet, men det er jo en kjempegammel sport da. Men sikkert fordi jenter ikke er så tøffe da. Typisk. Studentlekene er en turnering hvor studentidrettslag spiller idretten sine. Det er jo konkurranse. For en kamp. På mitt institutt så er det bare mannlige forelesere. Jeg tror en mer blanding hadde gjort seg. Jeg har kommet med på uka. Uka, det er jo Norges største kulturfestival. Jeg gleder meg så masse.